Hvor mange stormestere har Norge her? Vet du hva? Vet du hva jeg skal gjøre, Jon Ludvig? Fordi det var det riktige svaret. Men den samme Kristoffer som du har premiert, du skal ta med en kopp til han neste gang du på The Good Night. Du skal ta med en dronning Maud-kopp til han, for han skal få premie her også. Fordi han kom med en veldig nyttig opplysning. Det at Lars Oskar Hauge, se på den, samme Kristoffer, Lars Oskar Hauge, han har nettopp blitt stormester han også. Så vi har nå 17. Sånn at egentlig så var sværalternativet vårt unøyaktig. Men de andre var så langt unna at det var det eneste som kunne være riktig her. Men vi er oppe i 17, og gratulerer også til Lars Oskar. Du har vel, jeg vil anta at du har spilt sjakk mot Lars Oskar Hauge. Ja, vi har spilt i samme klubb. I, ja, klubbkammerat av deg? Noen, i hvert fall minst ett 10 år. Ja, ja. Så. Men hvor gammel Lars Oskar da? Lars Oskar han, jeg, de der unge gutta, jeg bare holder øye med når de, hvilket år de født. Ja. Og jeg må innrømme, jeg tenker jo fortsatt at de sånn 17-18 år gamle. Men det viser seg nå at de som født i 98, de har plutselig blitt ganske gamle. Det blir sånn 24, eller blir det i år? Det kan umulig stemme. En ung mann. Dette må være en misforståelse. Ja, men du skjønner at de også blir ett år eldre hvert år. Ja. Skal vi gå videre nå? Vi går videre. Ja, for det var jo bare det ene svaret. Dere må få de andre svarene også. Det, sånn at nå har vi 17. 16 var jo det korrekte svaret her. Det ikke alle lister Lars Oskar opptrer på enda, så man, we can get away with it. Hvordan anbefalte Rui Lopez å plassere sjakkbrettet? Det her liker du, Hans Olav. Altså, 1500-tallet. Utspekulert gamling, altså. Plasser sjakkbrettet slik at motstanderen får sola i øynene. Ja. Det funker jo ikke så bra nå når man stort sett spiller inndørs og sånt, men godt gammelt råd. Nei, han hadde noen sånne lurifaksråd da han gamle Rui Lopez. Han var altså da prest i tillegg. Så... Så han synes det var ok. Ja. Vi har også et spørsmål som er... Jo, dette er... og jeg synes det var bra at vi ga litt hint der, Hans Olav. Men fortell om de tre første, og hvorfor de havna i New York og døde der. Og det noen tragiske skikkelser her også. Ja, da, det var jo litt ulike veier dit da. Steinitz kom jo egentlig fra gamle Østerrike, Ungarn, men hadde bodd i USA i mange år, fikk en veldig trist skjebne. Han døde vel nærmest på et sinnssykehus eller en sånn fattig institusjon med, for å være fattig og psykisk syk de siste årene. En veldig trist historie. Lasker hadde jo på mange måter et langt mer fremgangsrikt liv, var jo en mann som hadde store talenter, gjorde det bra på matematikk og filosofi og det ene med det andre, men han var jo av jødisk familie, måtte rømme fra Tyskland i forbindelse med nazistenes overtakelse der, levde en periode som sjakktrener i Sovjet, endte vel nærmest opp som bridge-lærer i USA. Bridge, da? Ja, jeg tror han livnærte seg de siste årene i stor grad med hjelp av det. Og døde i måtelige forhold i storbyen New York. Men jeg tror man trakk jo dit, og det var jo miljøer der for både sjakk og bridge og sånt man kunne tjene penger på når man trengte det. Han endte opp der. Capablanca, det var litt senere enn Lasker. De døde med ett års mellomrom, selv om det var ganske stor aldersforskjell. Capablanca hadde store helseproblemer, høyt blodtrykk og noe sånne ting. Og brillig kubaner. Ja. Ja. Men han tilbrakte jo en stor del, det var jo også den gang relativt nær USA, da. Han tilbrakte jo mye tid i USA og endte jo opp i New York. Ja, det er en lang historie med Capablanca og Cuba og veien dit, men han hadde store helseproblemer og døde når han var relativt tidlig i 50-årene. Ja. Det... Så New York var det riktige svaret? Ja. Og der fikk dere litt sjakkhistorie på noen av de tre tidligste verdensmesterne. Og så skal vi ta opp det brettet og den stillingen som var på brettet. Og du nevnte at, Jon Ludvig, at dette er en stilling som gikk igjen i den der Netflix-serien The Queen's Gambit. Og så, når vi får opp den, så skulle du også si... Det som ble spilt her, i virkeligheten også, for dette var et parti som ble spilt av to sovjetere på 50-tallet, var det det beste trekket? Det som ble spilt? Ga det hvitseier? Jeg regner med det. Jeg vet i hvert fall at det Beth Harmon spilte i The Queen's Gambit, det ga i hvert fall seier til hvit. Ja. Og dette her er en fantastisk trekkombinasjon,
hvor du kan ikke bomme på noe som helst før du roter det vekk. Jeg ganske sikker på at svaret tårn til F7 sjakk, press inn mot kongen. Hvis svart da offrer dronningen sin, så vil det skape trøbbel, fordi at da kommer den hvite dronningen inn mot en svart konge som ikke får beskyttelse fra sine egne brikker, og dette går da veldig dårlig, veldig fort. Men det ikke over bare på grunn av det. Svart kan prøve å spørre kongen sin opp, og prøve å stikke unna på den måten, men da det den geniale oppfølgingen at hvit gir bort dronningen sin i bytte for den svarte hesten. Deretter så kommer tårnet opp, sier sjakk, tvinger kongen oppover. Tårnet går faktisk et steg tilbake her, sier sjakk på ny. Kongen tvinges bakover. Det andre tårnet trekker seg tilbake, og nå så tenker man jo kanskje at ja, men hvorfor driver vi å gå bakover hele tiden? Hvordan blir det sjakkmatt da? Det blir sjakkmatt, og den brikken som skal sette sjakkmatt, det faktisk den hvite røperen, på tross av at den røperen ikke kan flytte på seg, uten at egen konge blir stående i sjakk. Så hvordan får man til denne magien? Jo, når kongen flytter seg unna, så kommer tårnet inn fra siden, sjakk. Nok en gang, sjakk. Og nå setter den svarte kongen seg i veien for eget tårn, sånn at den hvite røperen nå kan flytte på seg, og da blir det sjakkmatt. Og det var jo 7-8 trekk, føler jeg. Men det var da måten hvit måtte spørre på for å få til en sjakkmatt.